Hva er det som bygger fremgangsrike bedrifter og organisasjoner? Det er jo klart at det må ligge en idé, et produkt eller en tjeneste til grunn, men alle bedrifter bygger på mennesker, og en glad medarbeider presterer og er produktiv. Smart og effektiv IT-infrastruktur gir oss produktive og glade medarbeidere. Men hva er egentlig smart IT-infrastruktur? La meg bruke en metafor for å forklare. Skal man bygge et hus, kontakter man en arkitekt. Arkitekten holder seg oppdatert med nyheter og trender som er basert på livsstil, behov og ønskede mål fra de som skal bo der. Arkitekten setter rammene, ser på funksjonene, planløsningen og opplevelsen. Arkitekten tar deretter kontakt med en bygningsingeniør for å finne den beste løsningen og de rette produkter for den planlagte funksjonaliteten. På samme måte trenger IT-infrastrukturen sin IT-arkitekt. IT-arkitekten har helikopterperspektiv og lang erfaring innen IT-tjenester. Akkurat som husarkitekten ligger det IT-arkitektens rolle å forstå. I dette tilfellet å forstå og analysere situasjonen, og forstå bedriftens eller organisasjonens krav og retning, hva forutsetningene er, og hvilke utfordringer som venter i fremtiden. En planløsning med konkurransedyktig funksjonalitet tar form. For så å levere de riktige løsningene og de rette produktene for den ønskede funksjonaliteten, får IT-arkitekten hjelp av systemkonsulenter og spesialister. Kort sagt så handler det om å lytte, forstå og så skissere. Dine medarbeidere skal kunne jobbe når de vil og hvor de vil. Jobben er ikke lenger en plass, men en aktivitet. Dine medarbeidere skal også kunne samarbeide, kommunisere, dele tanker og ideer. All informasjon, alt som dine medarbeidere produserer, kommuniserer, dokumenterer, må lagres, sorteres og beskyttes. Men også tilgjengeliggjøres, da det alltid skal kunne være lett å finne fram, samtidig som at informasjonen bare når de det gjelder. Effektivitet er svært viktig for meg. Jeg vil kunne utføre jobben min, uansett hvor jeg er. For meg er det viktig. Jeg har en kundeportefølje. For meg er det også viktig. Ja, sånn kan det nok være på de fleste arbeidsplasser. Til og med hos oss, av og til. Men det er derfor jeg finnes. Jeg er IT-arkitekt og jobber hos Atea. Jeg har hele Ateas faglige kompetanse til min disposisjon, og min jobb går ut på å høre på deg som kunde. For meg er det viktig å forstå akkurat din organisasjon, slik at jeg kan gi deg riktige råd om hvordan vi kan bygge opp akkurat din IT-infrastruktur. Jeg passer på at alle involverte er i dialog, dine medarbeidere og våre spesialister. Og når vi har kommet frem til arkitekttegningen, så skal jo også den virkeliggjøres. Vi i Atea kan, etter mine arkitekttegninger, bygge ditt hus slik at du kan fokusere på din virksomhet. Vi kaller det One Infrastructure.